president. Trivelig å kunne legge fram dette statsbudsjettet. Et statsbudsjett som markerer en ny kurs for landet vårt. Og alle de store tallene som ligger i et statsbudsjett handler til sjuende og sist om folks hverdag. Det er folks hverdag som betyr noe. Hvordan vi har det. Hvordan barna våre har det på skolen. Om barna til naboen har fått barnehageplass. Om du eller du kjenner har en trygg jobb å gå til. At vi vet at på sykehjemmet er det noen som tar vare på de vi er glad i. At du er trygg enten bo på et lite sted eller på et stort sted. Og den økonomiske politikken skal bygge tillit, og den legger rammer rundt folks liv. Og denne regjeringen sier at nå må det være vanlige folks sin tur. Med dette statsbudsjettet viser vi at det er det det er. Nå er det vanlige folks sin tur. Vanlige folk i hele Norge. Men hvordan får vi til det, president? Det gjør vi med mange grep. La meg ta det som kan høres kjedeligst ut først. Kommuneøkonomi. Men kommuneøkonomi er egentlig alt annet enn kjedelig. Det handler om det viktigste. Trygghet. For unga våre. For de eldre. Naboen vår. Et fellesskap som gjør det mulig å leve gode liv i hele landet. Det handler om noe jeg alltid har hatt et sterkt engasjement for. Nemlig at barna har gode skoler å gå på. Og det er attraktivt for lærere å jobbe i. Derfor vil vi innføre et tilskudd på 500 000 kroner per kommunale grunnskole. Vi vil også gjøre det billigere å gå i barnehagen og redusere maksprisen. Og de med nedsatt funksjonsevne skal få den assistansen de trenger til å leve et fritt og selvstendig liv. Derfor reverserer vi Solberg-regjeringens kuttforslag på 300 millioner kroner tilskudd til ressurskrevende helse- og omsorgstjenester i kommunene. De som mottar slike tjenester skal ikke måtte føle på at det er en stor utgiftspost i kommunen de bor i. Vi vet at det bor ressurser i alle, uavhengig av funksjonshemme. Og en kommune bør ha økonomisk handlingsrom for ikke måtte velge mellom fritidstilbud og nødvendige tjenester til innbyggerne. Vi vil at folk skal kunne bo og leve gode liv i hele landet. Da må det være trygt. Kommunene må ha råd til å gi de trygge rammene som trengs. Og det er de som jobber i felten som vet best hvor skoen trykker. Det lokale selvstyr er en grunnmur i folkestyret vårt. Derfor foreslår regjeringen å øke kommunesektorens rammetilskudd med 2,5 milliarder kroner i frie midler. Det kommer i tillegg til det Solberg-regjeringen la opp til. Derfor snakker vi totalt om 4,5 milliarder kroner mer i frie inntekter i kommunesektoren neste år. Jeg snakker om de store tallene for å gjøre at det er konkret. For en kommune som for eksempel Eidsvoll, så betyr det rundt 7,7 millioner kroner mer å rutte med etter dette forslaget enn det Solberg-regjeringen la opp til. President, det å ha en trygg jobb å gå til er avgjørende. Organisert arbeidsliv har vært og er fortsatt avgjørende. Enten det er politi, sykepleier eller industriarbeider. Derfor vil vi doble fagforeningsfradrag over 2 år. I 2022 foreslår vi å øke fradraget med 50% til 5.800 kroner. De store årene av tallene for arbeidsmarkedet er ganske gode. Det er viktig, for det handler om hvordan folk har det, hvordan hverdagen er, om det er gode følelser eller uro som fyller tankene våre når vi tenker på vår egen fremtid. Men når vi ser bak de store tallene, er det flere forhold i arbeidsmarkedet som vi må ta på alvor og forsøke å gjøre noe med. For selv om langtidsledigheten har falt raskt de siste månedene, er det fortsatt flere langtidsledige enn i en normal situasjon. Over tid er det også blitt flere unge som står utenfor arbeidslivet. Det er en utvikling som bekymrer meg og regjeringen. Samtidig er det mange bedrifter som har ledige stillinger, men ikke finner de folka de er på utkikk etter. Så hva kan vi statsråder og folkevalgte gjøre med det? Vi må både gi praktikeren, teoretikeren og den som aldri har vært i arbeidslivet muligheter. Og vi må gjøre det mulig å skape arbeidsplasser og finne en jobb over hele landet. Regjeringen vil legge til rette for at flere får seg læreplass. Vi følger jo samfunnskontrakten for flere læreplasser og foreslår mer penger til tiltak som skal gi bedre opplæring fram til læreplass og forsterke oppfølging av lærlingene ute i bedriftene. Vi vil øke tallet på tiltaksplasser med 1000. Vi vil øke tallet på varig tilrettelagte arbeidsplasser med 250. Vi vil også gi mer penger til jobbsjansen og til arbeidstilsynet. Og vi vil styrke desentralisert utdanning. Så er det sånn da, at ikke alle kan jobbe. De som ikke kan stå i arbeid, enten det er i en periode eller permanent, skal også leve i trygghet og forutsigbarhet.
Derfor mener vi det riktig å forlenge retten til arbeidsavklaringspenger. Det 490 millioner kroner til trygghet. Og Arbeiderpartiet og Senterpartiet-regjeringen gjør flere grep i boligpolitikken. Blant annet styrker vi Husbankens lånekapital med 2 milliarder kroner. Vi styrker områdesatsingen i byene og foreslår å styrke tilskuddsordningen for å inkludere barn og unge til 555 millioner kroner. President, regjeringen har 3 uker på seg til å utarbeide et nytt utkast til statsbudsjett. Jeg mener at vi har brukt tida godt. Med skattegrepene vi tar i dette budsjettet, vil folk merke at landene er på en ny kurs. 2 av 3 får mindre skatt. 2 av 3 får mindre skatt. 20% får uandret skatt, og de 13% besterkes rygg får en skatteøkning. Alle får kutt i avgifter sammenlignet med Høyre, KrF og Venstre sitt forslag. I forhold til Solberg-regjeringen sitt forslag kutter vi avgiften med 2,3 milliarder kroner. Det aller største enkeltgrepet vi gjør er med elavgiften. Etter år med avgiftsøkning blir det nå avgiftskutt. Vi tar ned elavgiften med nesten 3 milliarder kroner i året. Det blir nesten halvert i vintermånedene. Elavgiften blir 47% lavere i januar, februar og mars, og 9% lavere resten av året. Og god president, vi vil ha skattelette for de som reiser langt i jobb. Med vårt forslag får de økt fradrag, mindre skatt. Vi vil redusere bunnbeløpet i reisefradraget med nesten 10 000 kroner til 14 000 kroner. Og kutte ferjeprisene sammenlignet med januar 2021 med 30%. På trafikksvake samband og steder uten fastlandsforbindelse starter vi arbeidet med å gjøre ferjesamband gratis. Vanlige folk bor over hele landet. Landets pendlere vil merke klar forskjell med dette budsjettet, enten de bor i en sentralkommune eller en distriktskommune. En dagpendler fra for eksempel Hamar til Oslo vil få økt sine fradrag med over 20 000 kroner. Vi tar grep som monner. Pendlerfradraget blir økt. Et annet grep vi gjør er å øke fradragene for sjøfolk, for fiskere, jordbrukere, reindriftsutøvere og for tiltakssonen i Nord-Troms og Finnmark, og vi øker personfradraget. Vi bruker politikken aktivt til å utjevne forskjeller både geografisk og sosialt. Bedriftsbeskatningen blir som før. Det gjør vi for å skape forutsigbarhet og trygghet for bedriftene. God president, god klimapolitikk må være offensiv og rettferdig. Det er de som har minst som vil merke konsekvensene av klimaendringene hardest. Det er en av grunnene til at vi må gjøre det som trengs for å få ned utslippene. Det skal vi klare. Avgifter kan være et effektivt virkemiddel for å redusere utslipp. Det må ikke bli slik at de som har minst også er de som bærer den tyngste børa. Dersom vi skal klare å løse klimakrisen, må vi ha folk med oss, ikke mot oss. Det preger innretningen på dette budsjettet. Vi må starte med oss selv. Regjeringen vil øke avgiftene på ikke-kvoteutslipp til omtrent 2000 kroner i 2030. Vi legger opp til å øke CO2-avgiftene på ikke-kvotepliktige utslipp med samme takten som Solberg-regjeringen, men gjør det på en annen måte som ikke rammer folk så skjevt. Vi reduserer veibruksavgiftene slik at pumpeprisen blir ca. 30% lavere sammenlignet med forslaget til regjeringen Solberg. Veibruksavgiften på biodrivstoff reduseres særlig. Vi senker trafikkforsikringsavgiften, øker pendlerfradraget, kutter ferjetakstene, og som jeg allerede har vært inne på, bygger vi ladestasjoner i kommuner hvor det mangler. Løsningen på klimautfordringen og at hverdagen til folk fungerer må gå hånd i hånd. Med den kraftige avgiftsreduksjonen vi gjør på biodiesel, vil vi også gjøre det mer lønnsomt å bygge ny fornybar industri i Norge. Klimapolitikken må handle om å kutte utslipp både i dag og i fremtiden. Vi må derfor legge til rette for utvikling av klimavennlig teknologi. Det gjør vi blant annet til å foreslå mer penger til grønn utvikling og omstilling gjennom Enova og Innovasjon Norge. Det er viktig at vi kutter utslipp her hjemme, samtidig er det ingen tvil at det som virkelig måneder er at vi også får til endringer internasjonalt. Klimakrisen skjer ikke kun i Norge, det er en global krise. Derfor varsler regjeringen at vårt mål er å doble Norges klimafinansiering til 14 milliarder kroner senest i 2026. Vi vil bidra til betydelige globale utslippsreduksjoner og klimatilpassning, blant annet bevare regnskog, bygge ut fornybar energi og sette land i stand til å takle klimaendringer, for eksempel når de evner til å bevare egen matproduksjon. Regjeringen skal føre en aktiv klimapolitikk, og vi bruker en rekke virkemidler for å få ned våre utslipp, samtidig som vi bygger industri, verdiskaping og tar hele Norge i bruk. President,
Oljeeventyret har gitt Norge unike muligheter. Det er oljefondet et bevis på. Ikke bare vokser fondet fordi folka i Norges Bank gjør en god jobb med å forvalte pengene. Det vokser fordi det blir tilført friske midler fra ressursene på norsk sokkel. I 2022 anslår statens inntekter fra oljenæringen til 277 milliarder kroner. Titusentals mennesker arbeider i oljeindustrien. Mye av vår velferd er bygd på skuldrene til oljearbeideren, og vi står på skuldrene til generasjonene før oss. De var fremsynte strateger som tok kloke valg for fellesskapet og fremtiden. De har vært med å legge grunnlaget for det flotte landet vi lever i, og gitt oss de beste forutsetning for gode og trygge liv. Det er et stort ansvar å forvalte et sånt ansvar. En slik arv. Og en av mine forgjengere, hedmarkingen Sigbjørn Johnsen, satte inn de første pengene i oljefondet da han var finansminister i 1996. Vi er et av veldig få parlament i verden som har så stor økonomisk handelfrihet, og vi har det på grunn av de kloke valgene tidligere generasjoner gjorde. De tok valg om hvordan våre naturressurser skal forvaltes, som gjør at vi har helt andre muligheter enn nesten noe annet samfunn. Og hvis vi tar de riktige valgene, vil generasjonene etter oss ha like store muligheter til å føre en økonomisk politikk som gir folk i hele landet trygghet og rammer for gode liv. I Norge er vi rike sammen. Sist jeg var med på å legge frem et statsbudsjett i 2013, foreslo vi å bruke 135 milliarder oljekroner. 8 år senere foreslo Høyre, KrF og Venstre-regjeringen at de skal bruke 322 milliarder oljekroner neste år. Vi i Arbeiderparti-Senterparti-regjeringen legger oss på samme nivå. Men når du deler opp det, så er det til tilsvarende ca. 60 000 kroner per nordmann i oljepenger neste år. Norges Bank har varslet tida med rekordlave renter gå mot slutten. Vi må være varsomme om å bruke mer oljepenger, for det kan føre til at renteoppgangen blir brattere. I så fall kan kronekursen bli sterkere. Det kan gjøre forholdene vanskeligere for bedriftene våre, og dermed for arbeidsplasser over hele landet. Renteøkninger slår også direkte inn i lommeboka til folk flest. For å ta et eksempel, for en familie som har 3,5 millioner kroner i lån, vil renteutgiftene øke med 27 000 kroner for hver prosentenhet renta øker. President, jeg vil avslutte denne bolken med å igjen si at vi som sitter i denne salen må huske på at de valgene vi tar i dag ikke bare har betydning for i morgen, men også for generasjonene som kommer etter oss. Vårt felles mål må være at de skal ha minst samme muligheter som oss til å gi folk som bor i Norge et godt liv. Og vi må lære av historien. Vår rikdom er bygget på nasjonal selvråderett og kloke langsiktige valg. At vi selv bestemmer hvordan vi vil bruke våre naturressurser. Vi styrer i fellesskap over ressursene i havet, skogen, jorda og våre enorme energiressurser. Og vi må tenke langsiktig. Det er viktig for vår nasjonale kontroll at vi ruster oss bedre slik at vi kan forebygge oppkjøp som kan true nasjonale sikkerhetsinteresser. Vi setter derfor av penger til å bygge opp en ny screeningsmekanisme til å være bedre rustet mot eventuelle oppsløp, slik vi så i Bergen Engine-saken. President, vi skal bruke norske naturressurser til å øke vår verdiskaping, bygge lokalsamfunn og bygge hverandres velferd. Når vi ser de store tallene i et statsbudsjett, så kan man noen ganger bli fartsblinde. Men vi må ha respekt for hvordan vi bruker skattepenger til folk. Offentlige utgifter utgjør om lag 60% av fastlands-BNP. De offentlige etatene skal få midler for å gjøre en god jobb, men vi har ikke råd til å sløse. Til det er oppgavene det offentlige gjør alt for viktig. Staten har brukt for mye på konsulenttjenester de siste årene. Vi må ta pengene fra det som ikke er så fornuftig, og bruke dem der det trengs. Derfor foreslår regjeringen at de etatene som har brukt mest på konsulenttjenester innen PR og organisasjonsutvikling får kutt. Dette er en start og viser en ny retning. Det er også på tide å dempe lønnsfesten i det øverste skiktet i offentlig sektor. Dette er en prosess vi nå setter i gang. Det er et tydelig styringssignal fra regjeringen. Vi ønsker et samfunn med mindre forskjeller. Offentlig sektor skal ikke øke forskjellene, hverken geografisk eller sosialt. Den skal redusere dem. President, jeg snakket tidligere om trygghet. At det er folks hverdag som betyr noe. Med dette statsbudsjettet er målet at flere barn skal få en trygg oppvekst.
At vi får hjelp når vi blir syke. At vi vet at de eldre skal bli tatt godt vare på. Og det viktigste er at kommunene får handlingsrom til å gi gode tjenester til folk. Derfor styrker vi kommuneøkonomien. I tillegg må staten bidra der vi kan. Vi vil styrke det statlige barnevernet med 100 millioner kroner. Vi vil styrke sykehusene med 700 millioner kroner, slik at de kan få ned ventetidene og ta igjen etterslepet i behandling som følge av pandemien. Vi øker også grunnfinansieringen for blant annet å kunne øke behandlingen innenfor psykisk helsevern. Vi vil øke innsatsen for å rekruttere fastleger med målrettet tiltak, inkludert 50 millioner kroner for å innføre en ny tilskuddsordning for legevakt i kommuner med særskilte rekrutteringsutfordringer. Og gode president, grunnleggende for tryggheten er et nært og tilgjengelig politi. Derfor vil vi gi politiet økte ressurser for å legge til rette for økt lokal tilstedeværelse. Vi vil øke bevilgningen til politiet med 200 millioner kroner. Vi foreslår å styrke politi, domstolene og kriminalomsorgen. Vi gjennomfører tiltak for å bedre rettssikkerheten. Vi foreslår ytterligere 100 millioner kroner til tiltak mot flom og skred. Det handler om verdier, det handler om å ville. Vi er en regjering som vil ha utvikling i hele landet. Vi vil snu den voldsomme sentraliseringen vi har sett de siste 8 årene. Det er noe vi kan bestemme oss for at vi vil gjøre noe med, og vi skal gjøre noe med det. Vi mener at tilbudene og mulighetene skal finnes der folk vil bo, uansett om de bor i byen eller på bygda. Det er derfor vi vil styrke blant annet Innovasjon Norge. Det er derfor vi vil styrke de nære tjenestene. Det er derfor vi tar deler av pengene Solberg-regjeringen brukte på kommunesammenslåing, og heller bruke 100 millioner kroner mer på bredbånd. Det er derfor vi tar grep for jordbruket, for sjøfolk og for fiskerinæringen. Vi vil utvikle hele Norge, fordi vettet er jevnt fordelt utover landet. Fordi Norge er en helhet som består av stort og smått. Fordi Norge er et samfunn der alle skal få leve trygge, gode liv. Og livet stort sett er hverdag, og hverdagen skal være god. President, den grunnleggende oppgaven for en folkevalgt er å se, lytte, forstå og handle. Og så skal vi tjene. Det er utgangspunktet for arbeidet vi gjør i regjeringen. Det er plattformen vi bygger på. Det er det dette statsbudsjettet handler om. For politikk handler om folk. Vi vil være en regjering som lytter til folk. I by, i bygd. Vi vil utvikle hele Norge. Et Norge med små forskjeller i det Norge vi er så glad i.